Sommeren på vei, selv om det kanskje ikke føles sånn akkurat nå. Og sommer i Vestfold, det betyr jo sommershow. Noen av de som skal show, det Bettan, Alexander og Didrik. Og de skal vi møte nå. Ja, vi har en speed og tempo, så det ikke blir det sånn. Hva kan publikum forvente seg av sommershowet deres? Det blir mye glede, det blir mye humor, det blir vakker musikk, det blir gøyal musikk, det blir tårer og latter. Så jeg tror det blir en sånn fin summering av hva vi kommer til å servere. Vi en sånn skøyergjeng, og skal jeg prøve å tilføre litt sofistikert musikk i tillegg til det Alexander og Bettan har gjort fra før. Hvordan det for deg å komme inn på det der? Vi vet jo at de to veldig sveisa sammen fra før. Det veldig lett å komme inn på de to. Altså, de har vært i møter og sånn, og vi har hatt planlegging av musikken og sånn, så er det jo, føler seg som en del av familien med en gang, liksom. Så det er ikke noe problem. Du og Alexander har jo hatt en del show sammen før. Hvordan det også skulle få med Didrik på dette også? Ja, det er jo toppen altså. Det er den siste greia som man mangler for å få til, synes jeg, et sånn komplett show med Rybaks vanvittig flotte klassiske violin og en sopran og sangerinne, og så en litt mer sånn opera stemme. Det blir jo, vi kan gjøre så mye flott og så mye gøy. Og så han en fantastisk gutt. Begge gutta jo full av abrigøyer og godt humør og flinke og profesjonelle. Så jeg gleder meg som en unge. Det kommer til å bli så gøy. Vi veldig forberedt, og det kjempedeilig, fordi det veldig, det noen ganger at man har sånn der timeplan, og så ser man plutselig, oi, det show om to dager, vi må fort også finne på et eller annet å gjøre, men vi gleder oss så digen til det her, at vi vil forberede oss så tidlig som mulig, sånn at nå det jo en av to måneder igjen, og allerede så har vi det meste av programmet, og det føles ganske så deilig. Dere jo også tre artister som veldig knyttet til Melodi Grand Prix i hodene på de aller fleste. Det musikken kommer til å være preget av også? Det kommer nok ikke til å bli et Melodi Grand Prix-show. Så dere som kommer for det, da tror jeg blir skuffet. Men det er klart en liten... vi må innom. Det er ikke til å unngå. Men jeg tror ikke store deler showet kommer til å handle om mye annet. Da. Jeg skal i hvert fall vise veldig mye av fiolinferdighetene mine, da. Samtidig som jeg vet at det kommer mange barn, noe jeg superglad for hver gang, og da blir det jo pop, ikke sant, til barna og humor og sånn at det blir autografskriving og sånn etterpå, ikke sant? Ja, det blir full pakke. Ja, altså, og når det blir autografskriving etterpå, det er et tegn på at da gikk konserten bra. Når det pressekonferanse, så det selvfølgelig mange som vil ha en bit av artistene. Hvis du vil ha mer, så starter showet 5. juli. Vi skal bevege oss videre. Vi straks tilbake.